Når jeg fikk det manuset, det første jeg sa til produsenten var at det føltes som jeg som har skrevet det. Eller at jeg kunne ha skrevet det, bare fordi at det var veldig min tone og veldig min humor. Og jeg følte at jeg kunne virkelig putte mye av meg selv inn i det. I don't want any trouble, okay? Someone's gonna scooch up that chimney. Vår julenisse er jo en litt mer annerledes julenisse enn som vi har sett før. Han er litt lost, han har mistet retningen sin, han har mistet litt troen på menneskeheten, og synes vi er grådig. Og så han er på en mørk plass når vi treffer henne, og går gjennom en reise. Så det var, vi trengte en skuespiller som kunne spille på flere strenger, og så hadde fysikken, og kunne gjøre action-delen, og kunne fighte. Og Harbour spiller det veldig seriøst, og vi trenger en som hun tok det veldig seriøst, for at da det blir morsomt, spesielt i denne type film. Da. Hvis man prøver å gjøre det morsomt, så fungerer den ikke like bra. Og, men han spilte det som Shakespeare, og det ble veldig bra og morsomt og fint. Come on. Which one of you did that? Prancer? En av de store aksjonsekvensene i filmen, min første tanke var å ha den veldig effektiv og brutal uten musikk. Da det bare er lydeffekter, og vi hører julenissen rope og skrike, og hører hammeren treffe og knuse og knekke. Og vi prøvde å klippe det sammen sånn, og så bare ble det så, ok, det her var... Altså, jeg liker det, men jeg ser det som i helhet i filmen, så ser jeg at det blir for mye. At det blir for brutalt. Så da var trikset å legge på en fin julesang, en julesang som jeg alltid har likt, når jeg var yngre spesielt. Og bare plutselig så ble det... Ja, det ble voldelig selvfølgelig, men det ble veldig morsomt. I andre filmer så er det jo, altså Dødsnø 2, så da kjørte jeg på, og da, det virker som publikum, kinepublikum i dags er på utkikk etter litt annerledes ting, og litt som har litt som mer edge, og altså, vi skjønte jo tidlig at vi har ikke budsjettet til en Fast and the Furious eller en Marvel-film, og da må vi finne andre måter å gjøre filmen unik på, og spektakulær på, og det var med tonen våre, så humoren og action, og hvor drøy vi kan gjøre det, og hvor langt vi kan tøye strikken, samtidig som vi fremdeles da får det til å føles som en julefilm. These bad men, they're all my naughty ones. Naughty. Dette er faktisk ganske så nært min director's cut. Så, det var et par sekvenser når vi lagde filmen som jeg pitchet av røst i laget, men som enten var for dyr eller for faktisk... For første gangen i Hollywood så hørte de aldri at «Nei, det er for mye, det er for drøyt, bare kjør på», sa de, og det var veldig deilig. Det var en scene som jeg pitchet som jeg fikk nei fra. Det var det. Så jeg tror de skjønte at vi måtte bare gønne på hvis vi skulle ha en sjanse.